Merker at vi kunne jo holdt på flere timer og prate om ressursplanlegging, men vi skal jo videre denne gangen, i denne episoden. Og jeg tenker noe av det jeg har lyst å spørre deg om, er jo ikke nødvendigvis hva Bjørn Kjos mener om ditt og datt, men hva er det du har lært av han? Du har jo sett han på ganske nært hold, både privat og på jobb. Og så vet vi alle som har jobba i næringslivet, at måten folk fremstår utad, nødvendigvis ikke er sånn de fremstår inni et styrerom, inni når det brenner på dass. Det kan være en ganske stor variasjon der, på godt og vondt, begge veier. Hvis du kan på en måte oppsummere dine lærdommer fra Bjørn, hva er liksom det viktigste du blir å ta med deg når du skal bygge det du skal bygge nå? Nei, altså, det første jeg kan si, da, det er jo det at det som jeg ble mest overraska over etter at jeg på en måte traff Bjørn, etter at jeg ble sammen med Anna, det er jo det at han er jo genuin. Altså, han er jo Det er ikke noe forskjell på Bjørn som sitter i media og Bjørn privat. Altså, han ler av de samme tinga, liksom. Så det er genuint. Men det som jeg kanskje liksom Jeg lærer jo fortsatt han. Han sitter jo i styret i MBX og sparer jo veldig mye med han, egentlig. Men det som liksom alltid har slått meg, er at han er egentlig alltid rolig. Liksom samme om det er håper å si hvor mye det på en måte føles som det brenner rundt, så er han liksom alltid rolig. Alltid trua på at det går bra. Så han er jo en evig optimist, selvfølgelig. Men ikke sant, jeg tror det er noe av det som er styrken hans òg. At han har på en måte alltid klart å Han har alltid klart å se en utvei eller en løsning da, når det har vært store problemer. Så det er liksom det å ta ting med fatning, det har jeg i hvert fall observert at han gjør. Det er nok noe som jeg kommer selvfølgelig til å prøve å ta med meg òg. Men det er én ting som han har, og det har han sagt flere ganger offentlig òg, eller når han blir spurt, og det er liksom the secret sauce, er jo det å Når du skal ansette folk, ansett folk som er flinkere enn deg, ikke sant? For det er ikke noe poeng i å ansette det er ikke noe poeng å ha folk som er dårligere enn deg, hvis du har mulighet til å ha folk som er bedre enn deg. Og det er garantert. Det er folk der ute som er flinkere enn deg, ikke sant? Så det er jo bare å få ansatt de. Og så er jo det aller viktigste er jo å høre på dem, da, når de snakker til deg. For det er jo en grunn til at du har de der. Det er jo fordi at de kan det. Og da må du lære å høre. Det prøver jeg også. Det er et ganske viktig poeng det du sier, at faktisk, og det å høre på folk òg. Hvis liksom, jeg kan reflektere over hva det er jeg har lært av han, og det her er egentlig en lærdom som jeg ser går på tvers av flere. Og du sjøl har jo samme militærbakgrunn. Nå vet jeg ikke nøyaktig hva du gjorde i Forsvaret, men han har jo et veldig sånt realistisk syn på risiko, eller risiki, som han bruker å si. Og det handler jo mye om at hvis du har vært jagerpilot, som han har vært, eller pilot i hvert fall, så vet du jo hva forskjellen på liv og død er. Og liv- og dødssituasjoner skjer nesten aldri i business. Det er kanskje fare for at det går konkurs, det er fare for at det er en skandale, det er fare for 15 dårlige nettavisenartikler på rad, men det er ikke fare om liv og død. Og det virker som at de som har opplevd det, kanskje fra Forsvaret, kanskje fra andre steder i livet, har en helt annen måte å se på risiko og faktisk klare å verdsette hva er egentlig risiko, og hva er ikke. Ja. Nei, det er definitivt du er inne på det der. Altså, det er nettopp det det handler om. Og det du må jo Du kan si at alt er på en måte en kalkulert risiko, men det er jo viktig det også. Så lenge du klarer å finne gode metoder for én å monitorere risikoen, og at du er god til å oppdage på en måte kall alle faktorene som spiller inn, da. Ikke sant? Det er jo ofte det som er problemet. Er jo at man tror risikoen er lav fordi man egentlig har gjort et dårlig grunnlag i arbeidet med å få en oversikt over hva man skal. Ikke sant? Så man klarer ikke å se alle risikoene. Ikke sant? Da plutselig så har du en kjempe av et eller annet som går gærent, som du burde ha sett. Ikke sant?